Den fikk jeg. Ja, her ser man resultatet når man skyter fuglen så nærme og rett i og kjernetreff. Så man, det er greit å holde seg litt unna det egentlig. Vente til den er litt lengre unna. Eller ikke vente til den er så nærme kanskje. Ja, men det ble en fin skritt. Det er helt, så vingen her. Vingen er borte og brystet er... Det er ikke så mye kjøtt og vannet. Det var i hvert fall ikke fugleplager i. Nei. Ja, ja. Nei, får vi vente. Vi tar neste litt lengre unna. Eller får vi i hvert fall skyte den litt på siden, sånn at den ikke treffer den så bra. Ja, det er greit. Ja, ja, ja. Supert. Der fikk jeg. Bra safra. Skal akkurat rekke vannet.